Det er skjerpende at det ble laget flere filmer av fartsovertredelser som siktede etter sin forklaring av vist til venner. Denne typen aktiviteter er egnet til å inspirere andre til hensynsløs og farlig kjøring og må slås hardt ned på. Videre er det skjerpende at siktede tidligere er domfelt for lignende overtredelser. Han ble i oktober 2014 idømt fengsel i 50 dager for flere brudd på veitrafikkloven. Samtidig ble han fradømt førerkortet for alltid, men fikk tilbake dette i mai 2019. Kun ett år etterpå begikk han nye grove overtredelser av veitrafikklovgivningen. Dette vitner om at han ikke tok lærdom av straffereaksjonene. Dette har imidlertid hatt liten betydning for oppklaringen av saken. Filmen om narkotikaen ble avdekket gjennom politiets undersøkelser av siktedes mobiltelefon og ransaking av hans leilighet. Retten er enig med aktor og forsvarer i at rabatten skal være 15%. Videre legges det noe vekt på at det er grunn til å tro at siktede kort tid etter han ble tatt av politiet har endret livsførsel med fokus på rusfrihet og trening. Det vises her til hans forklaring i retten og legeerklæring 17. desember 2020. Retten har også forståelse for at det har vært en merbelastning for siktede at opplysninger fra etterforskningen synes å være lekket til media. Alt i alt settes straffen til fengsel i 7 måneder. Sammenholdt med omstendighetene for øvrig er retten enig med aktor i at siktede skal idømmes tap av førerretten for alltid.